Klar for release, vær så god. Den er vill tilbake igjen. Er bra, Morten? Glenn, jeg tror jeg skal fiske litt oftere med deg, altså. Det er noe med deg. Jeg tror det er det. Stor fisk. 11.800 gram. Vent litt, jeg skal bare gå litt tilbake. Se det monstret. 11.800. Altså, med nett da. Når vi blir uten av, det må vi regne ut etterpå. 10.9 cirka. Ok, slipper den pent ut igjen. Vent litt, vent litt. Vent litt, jeg skal bli med. Jeg skal bli med. Ja. Vent, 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 vent. Har du den der, ja? Jeg ser den tømmerstokken der. Sånn. Vent da. Ok, ja. Nå kan du slippe den. Hasta la vista, baby. Ha det. Hva sier du, Morten?